Christian Brenhold, han kjenner vi fra X on the Beach, men nå har han tatt turen til X and the City. Og denne uken så åpner han seg opp for den nye kjæresten Caroline om at han adoptert. Jeg fra Vicino, Mexico. Ja. Colombia. Mm. Så faren min Pablo Escobar. Han vet ikke at det finnes, da. Nei, jeg skjønner. Han død, forresten. Altså, jeg forteller jo at jeg jo adoptert fra Colombia. Tror jeg ble adoptert til Norge, så var jeg vel sånn par måneder gammel. Ikke et år engang, tror jeg. Kort etter jeg ble født, så mamma og pappa kom jo og hentet meg der nede. Og så liksom tok meg tilbake til Norge, da. Men det rart det noen som ikke tror på det. Dritmange som ikke tror på meg. Det liksom... Altså, being adopted. Ja. Can't be easy. Med mine foreldre, så jeg liksom opplevde at... Vi har alltid vært åpne om at jeg er adoptert. Det er ikke sånn at det kom liksom plutselig, men... Jeg har liksom ikke hatt så veldig stort ønske egentlig, å liksom dra dit og liksom prøve å finne det, eller sånt, for jeg har det veldig fint liksom, her i Norge. Jeg har blitt adoptert til en veldig bra familie. Så det, liksom ikke sånn, det har aldri vært noe sånn hemmelig. Eller noe sånt, men altså, jeg husker da jeg var liten, sånn, så sa jeg det til disse folka som jobbet i barnehagen. De sa jeg fra til foreldrene mine, for de trodde ikke noe på det. Ja. Så nå gruer Christian og ljuger om at han er adoptert igjen. Å, ja. Og så løy jeg jo ikke, da. Jeg er jo født i Colombia. Av noen andre foreldre, men det er liksom mamma og pappa i Norge som er min mamma og pappa, som jeg føler er som min ordentlige foreldre. Og det betyr veldig mye for meg. Altså, de er veldig hyggelige, de støtter meg alltid. Liksom. Selv om jeg er på X on the Beach og sånn, så er de fortsatt fornøyde, heldigvis. Så jeg er fryktelig fornøyd med at jeg har fått de foreldrene jeg har. Da, på en måte. Til min kompisen min tror ikke på meg, så han tar bilder av passet mitt, og de tror jeg er fett. Det står en norsk pass, men det står jo liksom born in Bogotá, Colombia. Ja. Liksom. Jeg er nesten så jeg ikke tror det selv, Ines. Nei. Mange spør jo liksom, jeg svarer alltid på det. Jeg synes alltid det er hyggelig på en måte. Okay, hvis noen spør hvor er du fra, liksom, jeg er Colombia, liksom, ja, hvordan var det liksom, ble adoptert og sånn. Så må jeg svare på det. Jeg synes det er hyggelig at de bryr seg liksom, og har lyst til å få vite, liksom, bli litt bedre kjent med meg, på en måte. Du er jo halvt fra Brasil, da. Så det er ikke så langt unna. It's just a mix of everything. Du er østerisk og brasiliansk og norsk. Mm. Just a little cocktail of Du er jo gatas blanding. Ja. Yeah. En gatekatt. Ja. Yeah. To gatekatter har møtt hverandre. Det er ladies og landstrykeren. Ja. Ladies og landstrykeren. Brenhold, for faen det Brenhold. Det er jo en klassiker, du kan ikke ta feil navn på det. Er det en dame til vi kanskje ikke ser? Det er to ladies. Brenhold, din lille luring, kolumbianske luring. Du da, Brenhold.